Hallo, hallo YouTube. Velkommen tilbake til en ny episode av Ludvig spiller på Fjordcraft. I denne episoden har vi Brekke. Han står der borte. Han har kommet og flyttet inn hos meg. Vi har nå tenkt å bygge oss over til dette fjellet. For det vi skal gjøre på det fjellet er faktisk å bygge sånn farm og noe sånt. Vi skal ha noe farm der borte, sånn at vi har liksom et eget fjell til farm, tenkte vi. Det hørte så kult ut å ha et helt fjell som vi har farm på. Jeg vet ikke om vi skal bruke hele fjellet da, men vi får se hvordan det blir. Dette her som blir veldig sånn stygg bru, men vi fikser kanskje på den senere. Vi får se. Det er ikke verdens peneste bro, men den er i hvert fall går for mye fortere enn å gå ned på bakken, kan du si. Her så kan vi ha sånn plattform, da, sånn at vi kan ha sånn et hus i midten av broa. Det hadde vært litt sånn fett. I tilfelle vi blir raidet, tenker jeg på nå, av andre spillere på serveren, så har vi et sånt, litt sånn safe sted å være pussis på. Gjemme oss fra andre. Vi får se hvordan det blir. Oi, dette her var feil, ja. Sånn, vi gir ikke å bygge noe sånt særmere der. Ta det bort fra her igjen. Det er vanskelig å bygge bro, synes jeg. Særlig når han ikke er rett, da er det helt sinnssykt vanskelig. Vi har nok å bo til å fullføre her, ja. Det har vi. Bare gjør den litt sånn sjukere. Vi skal kanskje være veldig sjuk heller og sånn, men sånn at det i hvert fall er litt safe å gå på, tenkte jeg. For det er lett å falle her, altså det skal egentlig ikke sånn veldig mye til engang. Ja, tar sånn, og så sånn. Sånn tar vi. Så der, da har vi i hvert fall en bru. Han glemte pickaxen. Det er nice. Det er veldig nice, Brekke. Jeg kan jo for så vidt... Nei, jeg hadde ikke to. Fullfør bare brua bort sånn. Og så sånn, og så sånn, og så sånn. Så der, da er vi på øya. Gikk ganske fort også. Nå skal vi da prøve å lage noe greier her. Skal vi se. Gjør sånn. Da har vi bro over. Fungerer fett denne her, altså. Ser litt sånn stygg ut, da. Litt stygg ut, ja. Her så ble den dritsjukk. Ja. Den ble ikke så fin. Det ble den virkelig ikke. Vi får se. How it turns out. Ok. Men vi skal ha en sånn her så lenge i hvert fall. Jeg tror vi skal gå... Eller jeg kan skrive til han. Crafter noen house. Sånn at vi skal begynne å farme. Ikke sant? Da må vi ha house. Pluss at vi må skjære ned og gjøre rett. Og ja, det er veldig mye jobb å lage sånn farm. Bare tar to steinhouse. Det er ikke noe sånn... Trenger ikke noe særlig mer. Må jo grave ut der borte. Sånn. Har vi noen spade? Ser dere noen spade? Ja, der ser vi en spade. Dere så sikkert den sinnssykt mye fortere enn det jeg gjorde. Ja, her har du hoven din, og jeg trenger kanskje enda en spade, eller jeg vet ikke. Vi lager et par spader, så har vi spader. Jopp, jeg må bare crafte den første brekke, så skal du få... Skal få to til meg. Tre skal du få. Ja. Sånn.
Skal vi se om vi greier å grave ut her borte, da. Her var det veldig mørkt, fant jeg ut nå. Vi setter opp noen lys her, sånn at det ikke spawner sånn alt for mange zombier og sånn. Det er ikke så koselig med zombier, synes jeg. Setter opp noen lys langs med brua her også, kanskje. Den der bør kanskje fjernes. Jeg får lage sånn sikkerhetsgjerde bortover her, tenker jeg også. Det er ikke så veldig sikker bru, det er det ikke. Sånn gjerdeaktig bortover hele her. Det tror jeg faktisk kan bli ganske nice. Og så har vi noe å sette torches på, tenkte jeg. Sånn. Oi, den ble litt feilplassert. Setter vi en torch der, kanskje? Ah, det er Brekke som har suttet opp alle de torchene her. Jeg kan fortsatt ha de her så lenge. Det er jo nice med litt lys, er det ikke det? Da ser vi i hvert fall nå. Det pleier vi ikke å gjøre. Men jo, oi, så der. Det er så vanskelig å bygge sånn bro, synes jeg. Og den broen her ble helt sinnssykt stygg. Jeg tror vi nesten må plassere den ut her også, ja. Så der, nå bare plasserer vi brua ut sånn her. Ups, da tar vi bort der, tenker jeg. Den skal, var det den som ikke skulle være der? Ja. Sånn, nå har vi i hvert fall sikret på halvveis på brua på den ene siden. Veldig bra. Det er veldig supert, faktisk. Ups, nå, oi, den skal heller ikke være der, og den skal heller ikke være der. Kommer dette bare lys der. Dette her er egentlig kun for sikkerhet. Det ser helt sinnssykt stygt ut, det vet jeg. Så der. Men jo, jeg tenker at vi avslutter denne episoden her. Vi har ikke fått sånn super mye ut av den. Men det er i hvert fall denne episoden, sier jeg. Så jo, tusen takk for at du har følt med. Oi, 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 oi. Oi, nå var det lag. Den skal virkelig være der, altså. Ja. Tusen takk for at du har følt med på denne episoden. Jeg skal fortsette å bygge gjerdet på andre siden her også. Og så ses vi vel i neste episode av FewCraft. Tusen takk for at du har sett på, og ha det bra!